Hei og velkommen til min kanal, og i dag skal vi ha sånn der Shred After Art Challenge. At vi har vann i munnen, så skal vi prøve ikke å spille på den andre versjonen. Ok? Da begynner vi. Vi tar vann i munnen først da. Okay, and oh no, sorry. Dennis. Vi ser om jag räcker upp hela flaskan. Jeg svelger ikke vann og tar litt vann, altså. Det ser ut som om han har tisset på seg, men det er jo.
Tørke opp. Ja, jeg tror jeg er ferdig med videoen nå. Men det ble litt styr innimellom. Det var litt lang video også. Sorry, men ja. Håper du likte den videoen der. Og husk å like og abonner. Ja. Og håper du skriver noe i kommentarfeltet hvis du vil. Ha det!